sipping whiskey neat, highest floor, the Bowery, and I was high enough. So start seeing eye to eye, you were staying out all night, and I had enough. No, I don't want to know where you've been, where you've gone, but I know I won't be home, you'll be on your own. Who's gonna walk you through the dark side of the morning? Who's gonna waking up to drive you home when you're drunk and all alone? Who's gonna walk you through the dark side of the morning? It ain't me, no, no. Fint, yeah. I'll take with me the Polaroids and the memories, but you know I'm gonna leave behind the words, the words. It ain't me, no, it ain't me. Oh. Nei! Hei. Hei. Wow. Vet du hva? Du traff meg rett i hjertet. Fordi du gjør det så ektefølt. Og så går det til et visst punkt der hvor jeg fortsatt føler det, men der hvor du bare bikker over. Og jeg vet ikke. Du stakk meg rett i hjertet, men... Ja, må bare si... Helt enig. Det var litt sånn vondt innimellom, ikke sant? For at den nervøsiteten tar så over, og så sprekker man litt her og der. Og så blir det litt sånn, åh, håper bare du kommer deg gjennom låta. Men akkurat nå så lider vi litt, fordi at vi hører jo at det er noe der. Du er veldig, veldig musikalsk. Du synger med stor musikalitet, og det er veldig flott å høre på. Det bor masse i deg, altså. Dette var definitivt den vondeste å ikke snu seg på. Bare kom litt du også. Kom. Morten, til og med du, jeg vet ikke. Jeg forteller det. Dette er for et program. Kom igjen, Lene. Du er 19 år, og du har så mange sjanser ut.